Oh, a burger blue. For nå har jeg liksom flytt rundt her og ikke fått noe ordning på. Du gikk å bomme en 100-lapp eller noe sånt til en burger, da. I know, a burger blue, a little tomato, and cheese on the beef, yeah. I love to stiff it in, to eat the gin, and have a Coke too. I prayed a life that's full on every each and every burger. So join me now on this eating race. I eat it my way. Yeah. Jeg drømte noe rått. Det var dritrått. Det var Priscilla, og så var det meg, og så var det... Så var det Elisa Marie. Og Priscilla, hun er så slått, vet du. Hun er så dame, vet du. Det er så mye dame i den dame der. Ja, men jeg har jo glemt. Jeg skal jo... Oh, and you bless my soul, what's wrong with me? Arve, jo. Hei. God dag, Arve. Hvordan er det med deg nå? Bare bra, vet du. Det er bra. Ja. Du har vært inne og svømt nå. Nei, jeg skal. Du skal? Ja, skal du være med, eller? Vær med hvor? Har du et navn? Reidar? Akkurat. Ja, det er ingenting å være genert for, jenter. Dette her går helt bra. Her virker jo alt fint. Nå står det i damegarderoben, da. Ha det bra, jenter! Ha det bra! Du får gå i babybassenget, du, da. Siden du har babybukse. Etter hva jeg kan se, så har du en nydelig badedrakt. Ja vel. Har du lyst til at jeg skal redde deg når du drukner? Nei, det er veldig mange andre alternativer her. Jeg skal redde deg når du drukner, og jeg kan svømme under vann. Hei, jenta mi. Nå, hvordan er det med deg? Ja, hva er det for? Jo, du er helt. Det er bra, fikk jeg, ja. Ja, nå bare der, men det sier jeg er rett. Her er det lurt, så er det dillig sutt. Her er det lurt, det er så nær. Nå skal jeg kjøre på. Så god, ja. Pass på, ikke vann i munnen! No water in your mouth! Ha øynene rettet mot klokken, så tar du tiden, vet du. Så må du barbere deg litt på brøstet. Så nydelig du var ovenifra. Sjekk det. Så snygg du var öppen ifrån. Uppifrån, ja. Uppifrån, uppifrån. This is to die for.